Hei alle sammen, mitt navn Levi Jensen, og jeg kommer fra Levis Ministry, som dere ser. Og vi pleier å reise rundt et team fra Levis Ministry og på alle gater og streder rundt i Norge, og vi forteller da om skapelsesverket, altså sannheten om skapelsen. For jeg synes det på rette tid, og så kommer med det nå, for nå det så mange rare teorier som ut og går, som ikke har med sannheten å gjøre. Så nå det på tide at man får greie på sannheten, og jeg synes at det det som er all right å bygge på, det sannheten. Så da tror jeg vi starter der, ja, så ruller vi film, og så ser vi på dette sammen, vet du. Som Bibelen sier, så tror vi på den, og at det sannheten om skapelsen. Men hva det som egentlig skjedde? Tror dere virkelig at det som i dag, og den historien verden har, om det var egentlig Guds vilje? Jeg ikke helt sikker på det, men jeg håper at vi kan bli sikre på det, at vi finner ut i sammen. Så la oss rulle film videre nå, så skal vi se om at det egentlig den hverdagen mennesker har i dag, men det var egentlig Guds vilje med skapelsesverket. Det ser vi på nå, vet du. Det som Bibelen sier, og jeg tror veldig mye på, det at Gud skapte jorden ved å tale. Og han talte, og det skjedde. Du skjønner at han sa, bli lys, og det ble lys. Og han talte til elementer, og det bare kom på plass, og det begynte å bli energi, og det ting begynte å skje i skapelsesverket utifra det ordet Gud talte. Som det står i begynnelsen, så skapte Gud himmelen og jorden. Det i første Mosebok 1:1. Så dette her var grunnen til at Gud skapte jorden. For at han ønsket å bli pappa til mange, forstår du. Og han ønsker å ha noen å bortskjemme, forstår du. Halleluja. For at utifra Gud jo kjærlighet, og utifra den kjærligheten så ønsket Gud bare å bli pappa til mange. Og vise kjærlighet og omsorg og bortskjemme oss. Så det var det som ble et lidenskapelig kjærlighet og en brand i faderens hjerte. Og han ønsket bare å bli far. Og det var at, og utifra det, derfor så skapte han jorden, forstår du. Halleluja. Og det gjorde han ved at han talte. Gud sa, jorden skal bære frem gressplanter og sette frø, frukttrær som gir frukt etter sitt slag, som har frø i seg, og jorden, og det ble slik. Halleluja! Og det er godt, det stoppet ikke der. Det ble blomsterenger, og det ble flotte gressplener, og flott natur rundt hele veien. Når alt dette her var på plass, og Gud skjønte og så at det var godt, Så stoppet han opp, og så han på Jesus Kristus, sin elskede sønn, og så han på den hellige ånd, og så sier han, la oss skape menneske i vårt bilde. Halleluja, i vår lignelse. Og ikke min lignelse, sa Gud, men vår lignelse. Og han sa noe annet som var spennende. Han sa, la de skal ha råderett over fisker i havet, over fuglene i luften, over fet, over jorden og hvert kryp som rører seg på jorden. Og Gud ga oss mye der sånn. Vi fikk råderett, et herredømme over den jorda her, en autoritet til å bestemme over alle elementer her på jorda. Det var det som var Guds plan, forstår du. Når at det var skapeverket. Og da ble de enige om at de skulle skape sånn. Senere så satt Gud i gang, og så skapte han. Og Herren, Gud, formet med mennesket av jorden, og han blåste liv og livsånde inn i hans nesebor. Og mennesket ble en levende sjel. Amen. Og det tror jeg på, og jeg tror faktisk det at når mennesket, du skjønner det at når Gud er en levende ånd, og han ånder sin levende ånd ut inn i nesene til Adam, det vil da skje at da blir Adam en levende sjel. Og det, når Gud er evig liv, og han er en eviglevende ånd, og når den ånden kommer inn i Adam, så har Adam nødt til å ha et evig liv utifra det. Og han kan ikke dø, for evigheten bor i han. Og når hans sønner og døtre også blir født av slekt av Adam, så er vi som sønner og døtre, er også eviglevende liv. Halleluja. Jeg har lyst til å ta med det. Og når Gud sa, la oss skape mennesket i vårt bilde, så sa ikke Gud mitt bilde, men han sa vårt. Og det betyr Faderen, Sønn og den hellige ånd. Og Gud er treenig. På den måten så ble også mennesket treenig. Og da er menneskene en ånd, og de har en sjel, og de bor i en kropp.
Og sånn det. Og når Gud skaper, det skjer nå, når reiser da Adam seg opp som levende menneske. Og Gud tar og så heiser opp sin sønn Adam, så taler han for sine himmelske engler, og så sier det at dette min menneskesønn, min elskede Adam. Og på mine befalinger så skal dere tjene disse menneskene. Sier Gud. Og det finner du, akkurat det finner du i salme 91, jeg tror det vers 11 og 12, så står det om det. Og det som skjer her nå, det at det blir en degradering av Herrens engler, fordi at de ikke skapt i Guds bilde, men, og menneskene kommer inn på plass der englene var. Menneskene blir oppgradert, og englene blir degradert, så at vi får en engelsk plass i himmelen, så att vi får den platsen till att härske sammen med Herren, förstår du? Men det var en engel i himlen där som inte tålte detta här, det som skedde här nu. Och hans namn var Lucifer. Och den engeln, han blev sjalu på människorna. Og han begynte å hate menneskene, og han syntes alt var vondt nå, og han kunne ikke bøye seg, han var sta i sitt hjerte, og han kunne ikke bøye seg for Gud og menneskene, og han kunne ikke tåle den autoriteten eller den befalingen her sånn. Så det han gjorde, han tuslet rundt i himlen, og han begynte å overtale englene og fortelle hva den forferdelige var som skjedde her. Så han overtaler engler, og de blir enige om at de skal kikke Gud ut av himlen, så at de overtar Guds trone, sånn at de kan... Satan ville fortsette nå, og djevelen ville fortsette å styre denne verden her ut fra Guds krone. Men du skjønner at det som skjedde nå, det var at Gud visste allerede hva Lucifer hadde tenkt. Så at det som skjer i stedet for at Gud blir hivet ut, så blir djevelen heller hivet ut i stedet. Det står i Bibelen. Og det sa... Så ble den store dragen kastet ut, den gamle slangen, han som kalles djevelen eller Satan, han som forfører hele verden, han blir kastet til jorden, og englene hans blir kastet sammen med ham ut. Og englene, de blir demoner, og de blir under forbannelsen, forstår du? Og Gud rødder opp, og de blir kastet ut av himlen, forstår du? Fordi at de reiser seg opp i ondskap mot Gud, i stolthet, og sånt nå tåler ikke Gud. Han hiver de ut. I mellomtiden nå så går Gud i Edens hage og møter opp, og så sier til Adam og Eva, av alle disse trærne kan dere fritt ete av alle fruktene, men av dette tre her borte, sier Gud, av kunnskapens tre skal dere ikke ta frukten av, for dersom du eter av dette, så skal du sannelig dø. Og når det skjer, så tror jeg det en kjærlighetsformaning som Gud forteller Adam. Og Adam forteller Eva. Og det en kjærlighetsformaning som at du sier til din sønn kanskje, hvis du tar av mine sovepiller så kommer du til å dø. Min sønn, ikke rør av dem, for du kommer til å dø. Du vil ikke overleve. Så jeg elsker deg, men jeg vil ikke at du skal røre dette her. For det farlig. Så jeg tror det en sånn kjærlighetsforklaring. Og det som skjer nå, det at etter at Gud har vært der nå, i Edens hage, og forteller det, og han sikker på at Adam og Eva har forstått denne her beskjeden her nå, så senere en tid, så dukker djevelen opp som en slange i treet, og taler til Eva. Og så sier slangen, sa virkelig Gud det, at du kan ikke ete av noen av disse fruktene her, som i Edens hage. Og dette sa slangen for å lure Eva. Men Eva svarer, av alle disse fruktene kan jeg fritt ete, men av frukten av kunnskapens tre kan jeg ikke spise. For dersom jeg spiser av denne frukten, så skal jeg sannelig dø, sier Eva. Da sier slangen, du skal ikke dø, men dine øyne skal bli opplyst. Du skal bli som Gud og se forskjell på godt og ondt, sier han. Og det som skjer her nå, det at det først og fremst har jeg lyst til å si det at det, hvorfor skulle Adam og Eva vete om ondt? De hadde det allerede godt sammen med Gud. En herlighet, en velsignelse, en glorifisering. De vandret i en Guds kraft som var herlig for dem å vandre i. Så de hadde det behagelig, de hadde det bra. Så hvorfor skal de vete av ondskap? Det var ikke nødvendig i det hele tatt. Men djevelen ville ha dem til å bli lurt inn i et mørke som ikke de visste om fra før av.
Og ja, det flere ting som skjer her nå, du skjønner at nå blir menneskeheten satt på prøve, og for første gang i menneskeheten, fordi at det Gud sier nå, ikke spis, og så kommer slangen og sier, bare spis. Det et ultimatum. Så hva de hen gjør nå, så har de nødt til å gjøre, være lydig en av de. Gud sier, ikke spis. Så hvis de Adam og Eva backer vekk fra tre nå, så de Gud lydig, for da rører ikke tre. Men hvis de nærmer seg treet og tar av frukten, så de ulydig Gud og lydig Satan. Forstår du? Og det sånn det bygd opp alt sammen, skjønner du? Alle mennesker som ulydig Gud har nødt til å være lydig Satan. Og alle som ulydig Satan har nødt til å være lydig Gud. Det hele prinsippet går ut ifra det. Og videre så leste jeg for deg det at Gud skapte menneskene etter sitt bilde, og han sa, la de ha råderett. Forstår du meg? Han inkluderte ikke seg selv, for det sto ikke, la oss ha råderett. Det hadde vært mye bedre, for da kunne Gud steppe inn og rødde opp alt som ble galt. Men Gud sa, la de ha råderett. Nå har Gud egentlig sperret seg selv ute. Han har ikke mulighet til å gå inn og forandre på noe. Uten menneskes autoritet, fordi menneskene har fått den autoriteten å styre, forstår du meg? Så menneskene har fått råderetten. Og når de hører på djevelen og tar av frukten, forstår du, så har djevelen nå kommet med en informasjon som de synes som Adam og Eva på det øyeblikket synes var fornuftig. Så de hørte, og når du hører på et menneske som kommer med noe fornuftig i en situasjon, og gjør etter det, så har du bøyd deg under den autoriteten, forstår du? Og det skjer her nå. Djevelen forteller, og Adam og Eva adlyder, så nå Adam og Eva bøyd under djevelens autoritet, og når de tar av frukten, så vil de da automatisk overføre den råderetten de hadde av Gud. Den blir gitt nå i Satans hender. Forstår du meg? Dette her skjer, og det ikke Guds vilje i det hele tatt. Hvis du ser dette, hva som skjer her nå. Gud gir menneskene autoritet, for Gud ønsker nå at menneskene skal fortsette å skape jorden. Forstår du? Med Guds autoritet. Men vi skal spørre Gud om hjelp underveis, og Gud skulle hjelpe oss. Det var hele tankesettet, forstår du? Men nå tar Adam og Eva gir den råderetten til djevelen, og djevelen vil ikke samarbeide med menneskene. Djevelen vil bare ødelegge og drepe menneskene. Her skjer det masse vonde ting. Når djevelen får kloa i den råderetten, så har menneskene hatt råderetten, og vi gjør med hva vi vil med råderetten. Og når vi gir den til djevelen, så har Gud skjalt deg ut. Her på dette øyeblikket så har Adam og Eva tatt fravalg på Gud, og Gud må gå. Han har nå forlatt denne planeten, for nå har vi gitt råderetten til djevelen. Det vil da si at vi har valgt djevelen som Gud i denne verden her. Så det veldig mye som skjer i det øyeblikket her, som man gjør skapeverket, så setter det inn en dramatikk som ikke var planlagt fra Gud. Og noe annet ting som skjer, det faktisk det at Gud sa noe her. Til Adam sa Gud, fordi du valgte, fordi du fulgte din hustrus røst og åt av tre som jeg gav deg bud om, du sa du skal ikke ete av det, derfor så skal jorden være forbannet for din skyld, ved smerte skal du ete av den i alle dine livsdager. Så jeg vil ha med det her nå, at på grunn av det valget, så de valgte å høre på djevelen og ble ulydig Gud, så ble verden forbannet, og det var ikke Gud som forbannet denne verden her. Og det var heller ikke djevelen, men det var Adam som forbannet denne verden her. Fordi at djevelen forbannelsens far. Og han hadde ingen autoritet til å gjøre noe som helst, for han akkurat hivet ut av himlen. Men du skjønner at vi menneskene, så Adam og Eva ga djevelen en autoritet, en guddommelig plass her i denne verden her. Menneskene hadde råderetten, og vi ga den over til djevelen. Nå har djevelen stor rolle som en gud, og forbannelsen bor i djevelen. Og nå, derfor, siden menneskene valgte å ha djevelen som øvre autoritet, så flyter forbannelsen i verden. Og den har flyttet her nå i 6000 år. Og derfor så ser vi ondskap i denne verden her. Denne ondskapen som i verden har aldri vært plan for Gud å gi. Og så kanskje du spør da og lurer på, ja, men hvorfor satt Gud et tre med ondskap i? Kunnskapens tre ondskap, og så skulle ikke vi mennesker ete av den.
til det spørsmålet der så har jeg kanskje et svar. Det står ikke I Bibelen, men jeg vil svare slik på det spørsmålet der. At det Adam tok av frukten som ikke var moden. Jeg tror Gud har plantet det der, for Gud har til hensikt å lære menneskene allting, for ondskapen allerede var på plass før Gud skapte menneskene. Forstår du? Derfor måtte Gud sette ondskapen I en frukt, sånn at Gud I ettertid ønsket å lære Adam og Eva om ondskap, før vi ble aktiv I den ondskapen. Gud var lære, men det som jeg vil si her nå, den frukten her var ikke moden. Adam og Eva tok av, var ulydige mot Gud og tok en umoden frukt. Forstår du? Og jeg tror ikke det var bare frukten som var umoden, men jeg tror også Adam og Eva var umoden. De var ikke, de hadde ikke forstand enda til å ta den frukten her. Jeg tror da at det var Guds vilje at vi mennesker skulle vite om ondskap, forstår du? Men du kan vite om ondskap, du kan få en vitenskap om ondskap uten å gjøre den. Det jeg sier nå, det handler om at Jesus, han ble lært opp av Gud før han kom til verden, om at ondskapen, han lærte om ondskapen av den hellige ånd før han kom I sin tjeneste. Så Jesus behøvde ikke å gjøre ondskap for å lære av den. Samme som menneskene tok av frukten, og de begynte å gjøre ondskap, og så lærte vi av den, på en veldig fæl måte. Men Jesus ble født som barn, og den hellige han begynte å lære opp Jesus, forstår du? Og om denne frukten, om ondskap, så Jesus gjorde aldri ondskap for å få erfaringer. Men Jesus visste mye om ondskap, fordi han ble lært opp av Gud, forstår du? Så det en helt noe annet. Men den ondskapen, derfor stod tre der. Men nok om det. Det som har skjedd nå, utfallet av dette her nå, at nå har denne verden her, den ligger I forbannelse, og ondskapen der allerede. Og her ser vi også resultatet av deres valg. De valgte Satan som Gud. Og det ordet jeg bygger opp den teorien på, det står I Lukas 4:6. Og djevelen sa til ham, det da Jesus, og det fristelsen I ørkenen. Det vil jeg gi, til deg vil jeg gi denne makt, og disse rikers herlighet, for dette blitt overgitt til meg, og jeg gir det til hvem jeg vil. Som du ser så har det blitt overgitt til djevelen, og som vi så har sett igjennom nå, så har du sett og forstått det, at det djevelen som har, altså Adam som har overgitt dette til djevelen. Djevelen rundlurte Adam, så Adam og Eva tok av frukten, og på den måten så ble eiendommen jorda overgitt I djevelens hender. Det var ikke Guds plan, og jorden ble forbannet fordi djevelen ble guden her I verden nå. Forstår du? Og det her veldig vondt for Gud, alt det som skjer her nå. Forstår du? Ondskapen, du kan, noen hundre år etterpå, tid etterpå, så kommer jo Noahs dager, og ondskapen allerede akselert, og den satt I gang. Nå har djevelen satt I gang sin ondskap for fullt, og organisert sin demoniske leire, og hatt store, stygge planer om å drepe og ødelegge mennesker, og det har skjedd mye store ondskaper, og til den tid vi kommer I Noahs dager, fordi at han satt I gang og så skape folk, altså mefilimer. Det skal vi se litt om her. Det står I 1. Mosebok 6:4, så står det. Det var kjemper på jorden I de dager, og også senere da Guds sønner gikk inn til menneskenes døtre, og de fødde dem barn. Og jeg tror det, at det handler om dæmoner, som de kan skape seg om I masse former og skikkelser. Og jeg tror at dæmoner skapt seg om til masse pene, flotte menn, og så har kvinnene her på jorden blitt ordentlig forelsket I dem, og de har gått inn til hverandre. Og på den måten så har kvinnene blitt fruktsomlige, og de har født disse barna, disse kjempene. Men det er dæmoniske skikkelser som har kledd seg I kjøtt og blod, og som har gått inn til kvinnene, og de har født barn. Så det da en mulighet for det. Og de har født dem kjemper. Så dette her en hybrid. Det bare kjøtt som ser ut, kjøtt og skjelett som ser ut som menneske. Men de har ikke sjel, tror jeg. Det bare en ånd, og det en ond dæmon som den ånden som bor der. Og disse her har hatt det til hensikt for å skade mennesker. Og som du ser, dette var de mektige menn som fra gammel tid, de var navngjetne menn.
Jeg har søkt litt på internett om dette her og finnet ut at det betyr at det meflimer, disse her. Det ikke mennesker I det hele tatt, det sånn som jeg sa tidligere, det hybrid. Og så for å fortsette I Bibelen så står det, Da så Herren at menneskets ondskap var stor på jorden, og at hver hensikt I hans hjerte bare var ond hele dagen. Og jeg tror at de meflimene her, de var slett ikke gode med mennesker. For det sånn som jeg bygger dette her opp, og det så står I Johannes 10:10. Da sier Jesus, tyven, det altså djevelen, har ikke kommet for annet enn å stjele, drepe og ødelegge. Du må forstå meg, menneskene ble skapt I Guds bilde. Satan, som Lucifer, har aldri blitt skapt I Guds bilde. Og han var sjalu hele tiden, for han ønsket å være lik Gud hele tiden. Forstår du meg? Så han så mektig sjalu på menneskene for at vi skapt I Guds bilde, og vi fått englenes plass I himmelen, og englene ble degradert, og vi ble oppgradert. Det ikke det verste. Etter det så kikker Gud djevelen ut av himmelen med dæmonene. Så de nå rasende, og de ser menneskene vandre på jorden her, og vi ligner Gud, og vi minner alt for mye om Gud. Og det gjør djevelen rasende, og han hater oss, og han ønsker å drepe oss. Forstår du? Og det gjør han med meflimene. Jeg tror at han torturerte mennesker daglig, og slakta de, og drepte de med meflimer på denne tiden her. Så det tror jeg den ondskapen som var, som skapte det, at Gud syntes dette alt var ondt. Herren angret at han hadde gjort menneskene på jorden, og han ble sorgfull I sitt hjerte. Vi ser at svære kjemper, og du ser her, så det to mennesker som står ved siden av en kjempen her. Altså kjempen kunne bare holdt I hendene, de menneskene. Så svære kjemper, som djevelen har skapt, for å ødelegge for Gud. For Gud hadde bare kjærlighet, han elsker alle menneskene. Han hadde en helt annen plan, forstår du. Men her trår djevelen inn og ødelegger alt, og tråkker alt ned som Gud har skapt. Og dette her veldig vondt. Det veldig vondt, og det har ikke noe med Guds idé å gjøre, og så gi alt det her vonde her inn I menneskenes liv, forstår du? Så her ser du det, meflimkjempene, og det ikke småtterier, som vi også ser at arkeologene arkeologisk gjør store funn, og de graver det frem, og dette her en bevis på at Bibelen sann, forstår du meg? Så da derfor, så måtte flommen komme I Noahs dager, for å gjøre en stopper på dette her. Gud ville drukne alt kjøtt. Jeg tror ikke det var bare meflimer. Jeg tror det masse rare skapninger som for å ødelegge alt av skapninger av hest og fugl og fisk og alt sammen var forvrengt av djevelen. At det var masse syke, rare skapninger som ødela alt for Gud. Og Gud ville drukne alt sammen. Han ville ødelegge alt kjød. Forstår du meg? Og det må være ille. Men Gud holdt unna noen mennesker, og det var Noah, hans kone, og Noahs tre sønner, Ham, Jem, og Sem og Jafet, og deres koner. Tilsammen var de 8 stykker, som ble frelst gjennom vannflommen, forstår du. Halleluja, på denne tiden her sånn. Så det mye vondt. Så her står det om meflimkjempene. Guds ord sier, gjør slaktestedet klart for hans sønner. Det Satans sønner altså. For deres fedres misgjerninger skyld, så de ikke får stå opp og ta landet til leie og dekke jorden med byer. Og det det de ønsker å gjøre, og jeg tror de jobber fortsatt med det I dag, at djevelen ekstrem, han ønsker fortsatt å bare ødelegge for menneskeheten, for at Satan, han vektig sinne, for han kunne ikke være I himlen, han ikke skapt I Guds bilde, og han kommet, han voldsom raser I nå for å ødelegge for menneskeheten. Og alt han gjør, han vil bare rive ned alt sammen og ødelegge alt sammen. Så derfor så står det ordet her nå, at gjør slaktestedet klart for hans sønner, så deres misgjerninger, for deres fedres misgjerninger skyld, så de ikke får stå opp og ta landet til leie, og dekke verden med byer. Og det sier jeg bare I Jesu navn til, så at vi får stoppet djevelen, så ikke han får gjort det. Og her har du hele ideen som Satan ubak. For å avsløre han, så står det, vil bli Gud lik. Satan sier det, og det står I Jesaja 14:14. Satan sa, jeg vil stige opp over skyenes tinder. Jeg vil bli lik den høyeste Gud. Og så tenk litt etter når du leser det, om du vet om andre som lik Gud.
Ja, du tenkte riktig. Det du, og så det meg. Vi skapt i Guds bilde. Vi skapt i Guds bilde. Og Satan vil overta det. Og det de måtene han jobber på, Satan, for å bli lik Gud. Det og for å komme inn i ditt liv, og overta ditt liv. Alt Satan ønsker, det at du, han ønsker gjennom alt i verden, og så få deg til å bli interessert i demonisk kraft, spiritisme, okkulte greier, for å få deg opptatt av spiritisme og alt det demoniske greiene. På den måten, når du åpner deg i den retningen der, så vil du bli demonbesatt, forstår du. Og når du får demoner inn i ditt liv, så vil de overta din natur. Når de har overtatt deg som natur i menneskelig skikkelse, så har de blitt gudlik. Forstår du? Det det djevelen vil. Og det mange mennesker som demonbesatt i dag. De sperret inn på gale hus. Menneskene ikke gale, men de demonbesatte. Det demonene som gjør de gale. Og de har kommet inn i hopetall inn i mennesker, og for å overta deres natur, for å bli gudlik. Det det ene måten. Den andre måten at han skaper seg mefilimer. Det hybridmennesket som vi akkurat har sett på noen bilder her, og at han skaper seg om, og så lager seg barn, og så hybrider, forstår du. Så som vi har sett på de kjempene. Det de to måtene han bruker for å bli gudlik gjennom menneskeskikkelse. Men det var ikke planen. Men dette her planen til Gud. Men alt Gud ønsket seg var å bli pappa til noen han kunne bortskjemme. Kan du tenke deg nå, når du får se gjennom den bildeserien jeg viser deg nå, og hvor sorgen ligger hen. At Gud måtte slette, han angret for han skapte mennesker, og han måtte slette mennesker. Han måtte drukne folk, for at alt var bare ondskap, og det var ikke i Guds hjerte det hele tatt. Han ønsker bare glede og fred og godhet, forstår du. Tenk deg da, når vi går tilbake til Edens hage. Gud laget den mektig pen. Det har aldri vært så pent før som den i Edens hage, før forbannelsen kom inn, forstår du. Halleluja. Og du skjønner det, at hele planen til Gud, det var at vi skulle ha det koselig, ha det fredelig og kjærlig i omgivelser, i en flott hage. At vi skulle ligge under trærne og kose oss med masse god frukt, forstår du. Og vi skal kose oss med dyra som var der. Og det var ikke kjøttetende dyr på den tiden. Alle dyr spiste gress. Alt var bare godt, forstår du. Og det var gull og sølv i bekkene. Det rant fire elver gjennom en sage. Og de bærte med seg kostelige edle stener, sånn som diamanter, gull og sølv. For at Gud har vært hele tiden på rikdom. Og bortsett med oss, at vi skal ha det godt i alt. Og Gud ville ha samfunn med oss. Han ville vandre med oss i denne edens hage. Det var det Gud ønsket, at vi skulle ha det godt, for Gud god, han kjærlighet, forstår du. Så dette her var Guds plan. Men jeg skal si deg, Gud kom med en plan B, og det vi så glad for. For at det skjedde 4004 år etter at Adam ble skapt, så ble Jesus Kristus født, forstår du. Og han ble født i en veldig spesiell fødsel, og det en jomfrufødsel, født av Maria. Jeg må si da, at når vi har gått gjennom den bildeserien her, så har du fått forståelse av at denne verden her blitt forbannet. Og Adam gjorde det. Ved å velge Satan som sin Gud og sin far. Da ble denne verden her forbannet, forstår du. Og utifra det så alle mennesker i denne verden her blitt forbannet, forstår du. Og på grunn av det så kunne ikke Josef være pappaen til Jesus. For da ville Jesus Kristus bli født som et forbannet barn. Så Gud måtte bryte av forbannelsen, forstår du. Derfor så måtte han ha en ren og hellig jomfru, så han lånte morslivet av. Så Gud gikk inn med den hellige ånd, og så skapte et foster i maven til Maria. Og du skjønner det, at blant alle de forbannede da, så var det en velsignede, og det var Gud den allmektige. Halleluja. Og han skaper nå sin egen sønn. Han former, han vever blodårer og sener og muskler sammen. Han skaper en herlig skapning i maven til Maria. Og det Jesus Kristus, forstår du, som ingen forbannelse har rørt ved. Han en velsignet skapning. Dette foster velsignet. Skapt av en velsignet Gud. Halleluja. Og det så godt. Fordi at du skjønner det, at når det skjer, kom på plass, så en grunn til det, forstår du. Halleluja. Fordi at djevelen som forbannelsen far, kan ikke touche og røre ved velsignelsen.
For at Satan, hvis han rører velsignelsen, så brenner han seg. Han brenner nevene hans, han kan ikke ta i dem. Det er klir mulig. Så derfor så var Jesus født som en velsignet. Fordi djevelen kunne ikke røre ham. Amen. Halleluja. Og Jesus blir født for å gjøre Guds vilje. Forstår du det? At faren, og jeg må nødt til å ha med dette her også, at det var Guds blod som fløyt i Jesus. Så Jesu blod er frelsende og rensende. Den blodtypen er det ingen andre som har eid. Du skjønner det meg? Hvis jeg forteller deg at hvis det er en kvinne som har levd litt livlig en helg, og hun har blitt gravid, og hun vil da finne ut hvem, hvem var faren til ungen, så må hun, da må de finne det ut ved å ta blodprøver, forstår du, av fosteret, for å finne DNA-en. Og de tar, da tar de blodprøve av det spedbarnet som blir født, og så tar de blodprøve av faren, fordi at barnet arver bestandig blodtypen til faren, forstår du. Det er sånn det er bestandig vært. Og derfor, så kan den blodtypen Jesus hadde, det var guddommelig blod. Så det er det jeg kaller det for blodtype G. Det er Guds blod. Halleluja. Og det har ikke noe med Marias blod å gjøre, men det er Guds blod. Halleluja. Så når Jesus han vokser opp og blir kjent med Faderen, og han vokser opp, han blir 33 år gammel, og før Herren begynner å bruke han, forstår du. Halleluja. Og da begynner det så skjevest, Jesus er full av Guds kraft, og han gjør Guds vilje. Det er det nå, vet du. Gud har ventet i 4000 år. For mellom Adam til Jesus blir født. Så i Gud har ventet i 4000 år med at det endelig Guds kjærlighet og Guds godhet skal komme på denne jorden der. Og jeg tror Gud sitter og klapper i hendene når han sitter i tronen, når han ser sin elskede sønn Jesus Kristus gå rundt og gjøre Guds vilje. Halleluja! Og det er ikke noe som er større enn det. Gud skaper denne verden der, og han venter i 4000 år for at han skal få sin vilje, forstår du. Halleluja! Og det er så godt. Og som det står, ja, at Jesus var bare god og gjorde gode gjerninger her på jorden. Han ba for syke, og alle ble helbreda. Forstår du meg? At alle blir helbreda, vet du, når vi ber for syke. Amen. Det stoppet ikke der. For Jesus har meldt sulten nå. Mange tusen, opp til 5000 mennesker har mettet. Så han bare brøt brød. Det var et mirakel uten like. Og Gud velsigne menneskene. Han ønsker at vi menneskene skal få se og kjenne den kjærligheten han har. Han bare godhet og kjærlighet. Halleluja. Det er noe helt annet. Og det var det Gud ønsket. Hvordan vi skulle leve. Hvordan vi skulle ha det, forstår du. Det er endelig noe som skjer, Guds godhet. Og Jesus han vekker opp de døde. For å vise og demonstrere Guds kraft og Guds godhet og Guds kjærlighet. Gud, du skjønner at Gud har ikke innført døden inn i denne verden her. Men Satan innførte døden. For døden ligger i Satans natur. For det ligger i forbannelsen, forstår du. Gud er livets Gud. Halleluja. Han ønsker livet. Derfor så vekker det opp det som er dødt, forstår du. Det er ikke noe problem det. Og vi bare elsker det, skjønner du. Halleluja. Halleluja. Og ikke bare nok med det, men Jesus kaster ut dæmoner. Du skjønner, sånn som vi så i sted, så ser vi det at dæmoner ønsker å bli gudlik, så de mennesker blir dæmonbesatt gjennom sykdommer og masse psykogreier. Og for å overta menneskets natur. Men det er ikke Guds vilje, og det er ikke Jesu vilje, så de kaster ut dæmonene i Jesu navn. Halleluja, så menneskene blir fri. Halleluja, og Gud elsker å se det. Åh, det er godt. Og Jesus rensker spedalske. Du skjønner at all forbannelse forsvinner. Du skjønner, i all forbannelse så ligger sykdom, død og fordervelse og fattigdom. Det ligger i forbannelsen, forstår du. Halleluja. Men når du vil signelsen kom på plass, så ryker forbannelsen med en gang. For velsignelsen er mye sterkere enn forbannelsen. Amen. Og det er så godt. Og alt det Jesus gjør, det er sånn. Det er for en god grunn, forstår du. Halleluja. Og da må vi tilbake til det vi nevnte i sted. Det som står i 1. Mosebok, kapittel 1, vers 26. De skal ha råderett, sa Gud. Forstår du meg? Menneskene hadde råderett. Men det som Adam gjorde, som jeg viste deg i sted.
Det at han ble rullet ut av djevelen, så gir han jo råderetten til Satan, forstår du. Men Satan hadde ikke noe lovlig rett på råderetten, for Gud er veldig på lov, juridiske lov, halleluja, den loven Gud har. Han skal stemme over rett. Du skjønner, Gud sa, og det er loven, alt det Gud sier er loven. Gud sa, la de ha råderett, og det var menneskene som skulle ha råderett, for vi var skapt i Guds bilde. Satan har aldri vært skapt i Guds bilde, så han hadde ingen råderett, han hadde ingen rett på den råderetten, forstår du? For vi mennesker som skapt i Guds bilde hadde råderett. Så derfor så måtte Jesus bli født som et menneske, for å kunne ta råderett tilbake igjen. Så hvis Jesus hadde kommet som en svær engel, så han kjempet på 40 meter, så kunne det ikke skjedd så store ting. Og det visste Gud om. For Gud følger sin lov. Halleluja. Så visste ni at Satan sitter nå og niholder på en rådere som ikke han har lov til. Det er ikke noen juridiske rettigheter i det grepet Satan har over den råderetten som tilhører menneskene. Derfor så kommer Jesus inn, født som menneske, for å ta råderetten tilbake. Halleluja. Og det er det han gjør, vet du. Jesus har råderetten ut ifra djevelens hender. Og nå begynner han sånn som jeg viste deg. Han ber for syke, de blir helbredet. Han mater sultne, de blir mette. Han vekker de døde. Han kaster ut demoner. Og han rensker spedalske. Halleluja. Og det er så godt, vet du. Nå er råderetten på plass i de rette hender. Jeg bare elsker det, vet du. Halleluja. Og du skjønner det, når Jesus begynner å gjøre alle de tegna, så skaffer han seg disipler. Han vil lære de opp til å gjøre dette her. Han lærer opp menneskeheten, og så vi skal leve under å ha råderetten, og så vi skal leve, forstår du. Halleluja. Og disiplene, de blir mange i tallet, de blir opp i 70 mann. Og han sender de ut 2 og 2, og så sier han, helbred alle sammen, kast ut alle demoner, forstår du, vekk opp døde, gå på gutter, bare reis og gjør det Guds vilje, Jesu navn, sier han, vet du. Og så det som skjer, vet du, da står det, de sytte venter så med glede tilbake og sa, Herre, til og med demonen er også underlagt i ditt navn. Og Jesus sa til dem, jeg så Satan falle ned fra himmelen som et lyn. Og det ordet elsker jeg, vet du. For det handler om det, forstår du. At du, hver gang du ber for en syke, og hver gang du er med på å frelse noen, vet du, Jesu navn, du ber bønn med navn, du døper dem i vann, du døper dem i ånd i Jesu navn, forstår du. Halleluja. Så svekkes, for hvert menneske som opplever noe godt fra Gud, så svekkes Satans rike, forstår du meg. Og rike til Gud oppgraderer seg, det får en vekst, forstår du. Så det blir at Satans rike går nedover, og Guds rike går oppover, forstår du. Så lenge vi disiplet er lydig og gjør Guds vilje, forstår du. Halleluja, så får den effekten. Men så lenge vi har de kristne nå som bare sitter, de har stengt seg selv inn i menighetene, og de sitter her og synger gode sanger og musikk og koser seg, mens Satan herjer med hedningene og dreper mennesker, så får vi ingen vekst i Guds rike, forstår du? Da er det Satans rike som får en vekst, forstår du? Og det blir stort frafall, forstår du meg? Fordi at Guds disiple lever i en ulydighet, det går ikke ut på gaten og gjør Guds vilje, forstår du? Meg, og de er ulydige. Hvorfor? For Satan har satt en frykt i dem. Satan har lurt dem. Satan har forblindet dem. Og Satan har fått dem til å holde kjeft. Det er det største våpenet vi kristne har, for Gud sa, gå ut og forkynn. Halleluja. Og da må du bruke munnen, forstår du, til å forkynne. Men kristne folk tør ikke forkynne. Vi har fortiet. Alt vi gjør, det er bare å dele ut lapper. Men det var ikke Guds vilje. Det står ingenting i Bibelen om at du går ut i og gjør min folkeslag til disipler, del ut lapper, det står ikke det, det står å forkynne, forstår du? For at når du forkynner, så aktiviserer du den hellige ånd, du aktiviserer din tro, det er noe som skjer, halleluja. Det skjer noe større noe da, skjønner du, når du forkynner, enn når du deler ut lapper. Men og det er godt at vi er ute og gjør det. Halleluja. Men vi må ha en frimodighet i Herrens folk, så at de er ute der og gjør noe, og gjør Guds vilje, forstår du? For at Gud elsker alle hedningene, og han vil gjerne at de skal bli frelst, forstår du meg? Halleluja. Og det stopper ikke der.
Forstår du meg? Siden Satan kom for å frata oss råderetten, så kom Jesus til oss for å ta den tilbake, for å gi den til oss. Og det er vi som har kristne det gjelder, det er ikke hedningene. De har ikke krav på råderetten, for de sitter i fangenskap under Satans regime, for de har fortsatt Satan som far. Men dette han lærte sine disipler å gjøre. Se, jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner, og det jeg tror at det slanger, det er djevelen, og skorpioner er hans demoner. Og over all makt fienden har, og ingentingen skal skade dere på noen måte. Halleluja! Halleluja! Du har fått all makt over all makt fienden har. Så hvis du tror at det Satan er stor, så er du mye større. Du har mer kraft i deg, du som har tatt imot Jesus. Du har som har født på ny, som har den hellige ånd i deg. Du har mye, mye mer kraft til å gå imot Satan enn Satan noen gang vil få over deg. Du må ikke la deg lure, ikke være i noe frykt for Satan. Han er avbevepnet. Han har ingen makt over Guds disipler, forstår du. Halleluja. Så det er sånn det er. Så det som du ser på bildet her, min venn. Alt Herren vil at du skal bli lært opp i å trå på slanger og skorpioner. Innta rike Jesu navn. Halleluja. Og ikke være under noe frykt for Satan eller hedninger i Jesu navn. Glory to God. Halleluja. Og det her er grunnen, forstår du. Som du ser, Jesus tok all forbannelsen på seg. Som du ser også på bildet her, så henger Jesus på et trekors. Og det er ikke tilfeldig, for det står i Bibelen at hver den mann som henger på et tre skal være forbannet, er forbannet. Derfor så var det nødvendig for Gud at Jesus ble korsfestet nettopp på en trestokk, på et trekors. Halleluja. Og som du ser, så han har blitt piska mye før han ble hengt opp. Og det har vært piskeslag, så har du fått helbredelse for dine sykdommer. Du skjønner at det Gud sopet sammen alt som var av forbannelse i denne verden her. Og han øste forbannelsen over sin sønn, Jesus. Halleluja. Og det er veldig viktig at vi får en forståelse av alt dette her som henger her nå. Og så som du ser, så er det at det er Jesus. Han har tornekrone på seg. Og den tornekronen, den skal symbolisere, og den er giftig av giftige torner. Og den symboliserer giftige tanker. Menneskene er gjerne litt demonkjørte av tanker. Vi får innskytende tanker som ikke vi tenker selv, som djevelen setter i deg. Det er gjerne negative tanker om deg selv. Du får dårlig selvbilde. Djevelen sier at du er et null. Han forteller at du er ingenting. Du er en taper. Du er elendig. Ingen er glad i deg. Du får ikke til noe. Og så ødelegger han deg, og så holder han deg nede. Det er giftige tanker. Og han legger inn fristelser og masse vonde ting, som gjør at du har lyst til å gjøre masse dumme og vonde ting. Forstår du? Det er fristelser. Det er et tankekjør uten like. Det er et terror i tankene, menneskets tanker. Og det er djevelen som kjører alt dette her. Det er en galskap. Og det derfor går Jesus, fikk Jesus en tornekrone på seg. For å dø for disse tankene her. Jesus tok vonde tanker på seg. På korset. Sånn at ikke vi kristne, vi skal ikke ha vonde tanker. Vi får fred. Vi får Kristi sinnelag, forstår du? Og vi slipper å ha sånne tanker. Amen. Og Jesus døde på korset der. På grunn av våre synder. Jesus tok alt på seg. Halleluja. Men Jesus sa: tilgi dem, far, for de vet ikke hva de gjør. Og det sa han når som du ser, at når Jesus blir spikret fast på korset, forstår du. Det er en voldsom kjærlighet som ikke vi mennesker har begrep av. Vi mennesker skjønner ikke kjærlighet. Du skjønner ikke før du blir kristen. For den kjærligheten er agape kjærlighet, forstår du. Og det er Guds kjærlighet som virker. Halleluja. Og den kjærligheten virker på tross av. Det vil da si at uansett hvor mye du er mot Gud, så vil Gud alltid elske deg, forstår du. Halleluja. Menneskets kjærlighet har begrensninger. Vi elsker på tross, på grunn av. Men Guds kjærlighet elsker på tross av. Halleluja. Så Gud er kjærlighet. Jesus er kjærlighet. Den hellige ånd er kjærlighet, forstår du. Halleluja. Derfor så var det mulig for Jesus, etter å ha blitt pisket en halv dag, og så blitt slått og ledd av torturert, og blitt spikret fast på korset,
Og at han kan be for dem og si, Herre, tilgi dem. Far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Kan du tenke deg, han ber for sine fiender, som har plaget han en hel dag, og som i ferd med å drepe han. Han ber for dem. Halleluja. Sånn kjærlighet kjenner ikke du noe til. Det bare Jesus Kristus. Men han ble såret for våre overtredelser. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen for at vi skulle ha fred rammet han. Ved hans sår har vi fått legedom. Halleluja. Og det er det som er. Jesus tar all forbannelse på seg. Han betaler prisen for. Halleluja. For å vinne ditt hjerte. For å vinne ditt liv. Halleluja. Du skjønner at det her var den optimale måten Faderen i himmelen kan vise deg. For mye han elsker deg, forstår du. Halleluja. Vil å sende og offre sin sønn. Jeg må si til deg. Når Gud skapte denne jorden her, så kostet det ham ingenting. For Gud talte og det skjedde. Han sa bli lys. Og innsjør og hav og trær og fjord. Det ble på plass som Gud talte, forstår du. Men når du kommer til å vinne ditt hjerte, så kostet det Gud alt. Han måtte offre sin egen enbårne sønn. Alt han hadde kjært var sin sønn. Og han måtte offre ham for å vinne ditt hjerte. Så at han kunne vinne ditt hjerte, så at du kunne bli hans datter. Så du kunne bli hans sønn. For Gud elsker alle mennesker. Han vil at du skal få en oppenbaring over hvem han er. Og at du skal komme til ham, forstår du. Amen. Halleluja. Og Jesus får all forbannelse på deg, på seg. Halleluja. Fordi at når du tar imot Jesus, kan du få hans velsignelse. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar. Mens vi var regnet. Mens vi regnet han som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Der har vi mesteren selv, en livsfyrste, kongenes konge, blir spikret sånn. Alt han gjorde var bare godhet. Han mettet sultne, han helbredet de syke, han ble latterliggjort, de ville ofte steine ham og drepe ham. Halleluja, men han fortsatte bare gjøre gode ting. Han vekte opp døde, han gjorde masse gode ting, forstår du. Han kastet ut demoner, det var hans liv. Han hadde motgang hver dag, mange ville drepe ham, forstår du. Hvorfor? Vet du hvorfor de ville drepe Jesus? Det var for å stoppe ordet. Jesus forkynte sannhet og kjærlighet inn i mørket. Jesus var lyset, og han forkynte inn i mørket, forstår du. Og mørket tok ikke imot det. Du skjønner det at det alt de ville gjøre, når de dreper Jesus, så dreper de ordet. Jesus er ordet. Derfor så var det viktig å drepe ordet. Det var ordet som ble korsfestet. Og det var djevelens plan. For djevelen tenkte at når jeg dreper han, så får jeg få stoppet den forkynnelse om sannheten om Gud. For da får jeg hivet alle i helvete. Sånn tenkte djevelen. Men nei, det var ikke det som skjedde, forstår du. Halleluja. Glory to God. Så Jesus døde. Og her sier Jesus. Nå har Jesus tatt råderetten tilbake. Og han gir råderetten til oss som er i Kristus Jesus. Og Jesus sier da, gå ut i all verden og forkynne evangeliet for hele skapelsen. Den som blir døpt skal bli frelst. Den som ikke tror skal bli fordømt. Disse tegn følger den som tror. I mitt navn skal de drive ut demoner. De skal tale tunger. De skal ta opp slanger. Og hvis de drikker noe dødelig, så skal de ikke skade dem. De skal legge hendene på de syke. Og de skal bli helbredet. Det står ikke kanskje helbredet. Det står ikke mulig de blir helbredet. Men det står skal bli helbredet. I Jesu navn. Halleluja. Hvorfor? Fordi Jesus har tatt råderetten tilbake. Halleluja. Og den er gitt til oss kristne. Du skjønner det, når du tar imot Jesus Kristus, så blir du en ny skapning i Kristus Jesus. Halleluja. Når du er en del på Jesu legeme, så har du en del i råderetten. Forstår du meg? Og du er satt til å gjøre det Jesus gjorde her sånn. Og det er ikke pastoren som skal gå ut og evangelisere. Og det er ikke profeter eller evangelister. Men det er hele skapningen, forstår du. Den som er født på ny er en Herrens disippel. Og han skal gå ut og gjøre. Han skal gjøre Guds ord. Halleluja. Og da skjer det ting. Og han Jesus sier ingenting skal skade dem på noen måte. Amen. Halleluja. Så vi har fått rådigheten til å ta verden tilbake. Og det er Guds hele idé. Og det er derfor vi er her. Vi kristne har faktisk et oppdrag. Og det er å legge
Og det å gå inn og så plyndre satans fangeleirer. Og så, for at du skjønner det at hedningene forblindet, og de satt I fengsler av satan. Det står det at satan forblindet I vantros øyne. Forstår du meg? Og de satt I fengsler, de I fangenskap, I forskjellige torturkammer. Noen blitt narkomaner, og de lever I seg selv et eget helvete hver dag. De sliter med angst og nerver, de prøver å komme ut av det. De klarer ikke. Det et torturkammer som djevelen holder de inne I, psykisk. Og andre alkoholikere, det et annet torturkammer. Noen homofile, noen pedofile, og det masse pornografiske, vonde ting. Det satan, det demonbesettelse som gjør at de sitter I fangenskap for det demoner som forstyrrer deres vesen. Forstår du? Og de torturkamre, de hedningene, og med demonisk påvirkning. Og mange av de besatte. Mange av de hedningene, de veter sine puter I bare tårer og gråt hver natt. For de vet ikke ende på den torturen de I. De vil gjerne slippe det. De vil gjerne komme ut av det. De gråter etter en Gud de vet ikke om en gang. Mange orker ikke dette I hele livet sitt. De går til det steget de tar selvmord. For vi slipper torturen, men de slipper ikke. For de havner I helvete. Og torturene vil bare bli større. Forstår du meg? Jeg sier dette I en nød. Så jeg håper at hvis du har Jesus på innsida av hjertet ditt, så må du våkne opp. Og du må kjenne på den nøden som fra Faderen. For han elsker alle mennesker. Han elsker alle hedninger. Jesus døde for dem. Og du det håpet om at du kan strekke deg ut og røre ved dem. Forstår du meg? For jeg må si deg sånn som det henger sammen. Det at det en sage som ville Adam og Eva høre på Satan. Og de kikket nå Gud ut av en sage. Nå har ikke Gud lenger noe råderett, for vi ga jo Satan råderetten. Forstår du? Men de som kristne fått råderetten tilbake igjen. Men Gud har ikke mulighet til å komme inn her og forandre på noe uten å gjøre det gjennom deg som har denne, som har født på ny og som tempel for den hellige ånd som bærer av Guds kraft. Han trenger deg. Du reiser deg opp og går og sier, bli helbredet, og folk blir helbredet, forstår du? Halleluja! Det sånn det henger sammen. Gud kan ikke gå inn her og gjøre ting som han har satt deg til å gjøre. Gud vil at du skal være lydig, og du må reise deg og gå I Jesu navn. Og når du gjør det, så vil Gud følge deg med en mektig Guds kraft. Og du bare går ut, og du forkynner evangeliet på gatene. Du sier, så sier Herren, Israels Gud. Og folk blir helbredet, og folk blir satt I frihet I Jesu navn. For djevelen har ingen makt over deg. Ingen makt over deg. Det finnes ikke. Hvis han forteller deg det, så har han bare ljuget. Satan har ingen makt over deg. Du som født på ny, han har ingen makt over deg. Jeg blir vred når folk bøyer seg og ydmyk for djevelen og redd for han. Han en pingle. Han en slange og en mark. Han ingenting. Hold han under dine føtter I Jesu navn. Og du lydig, og du gjør Guds mirakler I dag I Jesu navn. For hver gang du ulydig, så det folk som havner I helvete. Vær klar over det. Og du får en dom, for vi alle skal bøye våre knæ foran Kristi domstol. Og du får en dom for din ulydighet. Kanskje du havner I helvete på grunn av din ulydighet. Så jeg ber deg som en kristen bare våkne opp og være lydig I Jesu navn. Glory to God. Halleluja, for det veldig viktig. Der Gud har satsa på deg. Halleluja, for at du skal gå ut og gjøre hans gjerninger. Og det så viktig at du gjør det. Amen. Og sånn som du ser det nå, det Jesus som står I skyen og skal hente deg. Halleluja. Og sånn som du ser her nå, det deg. Han som står der, og bak her sånn. Alle de som står rundt her en skare for som har blitt frelst gjennom dine bønner og gjennom din faste og gjennom at du har vært lydig og vært ute på torger og streder og ropt ut at Jesus han elsker deg, Jesus døde for deg, Jesus veien, sannheten og livet. Halleluja! Og folk blir helbredet, folk blir frelst gjennom din røst. Halleluja! Og du står der med din skare, du klar for å reise hjem til Faderen. Og det skjer I disse dager, forstår du? Jeg bare tar Haller til ditt hjerte akkurat nå, drevet av Guds kraft. Halleluja. Så du skal ta det imot deg, ta det til deg, og bli frimodig, Herren, I Jesu navn. Så at du blir lydig, så at du står ikke der tomme hender. Du har med deg en skare når Herren kommer og henter deg, forstår du. Amen.
Halleluja. Og da ser du engelen står med basun klar for å hente deg og den skaren som har blitt frelst gjennom deg og din lydighet i Jesu navn. Og han skal sende sine engler ut med mektig basunrøst, og de skal samle sammen hans utvalgte fra alle fire vindretninger, fra den ene ende av himmelen til den andre. Halleluja, det blir mektige greier. Og jeg bare gleder meg når det skjer. Og alle mennesker på jorden skal høre de basunene. Det er tusenvis av engler som blåser samtidig. Jorden skal skake når dette her skjer, i Jesu navn. Og da har du vunnet din krans, og løpet er fullendt. Når du står der i himmelen, forstår du, her er fred og hvile, halleluja. Du har kommet hjem med din skare. Her er det bare glede og fred. Og jeg så en ny himmel, en ny jord. For den første himmelen og den første jord har blitt borte, og havet er ikke mer. Amen. Og der er det glede, der er det fint. Det er bare kjærlighet og fred og glede og hvile. Halleluja. Det har ikke noe mer med djevelen å gjøre, for han har en annen evighet å vente på. Og det er denne, halleluja, djevelen som forførte dem, og det er mennesker, blir kastet i sjøen med ild og svovel. Det er dyret og den falske profeten, og de skal pines dag og natt i all evighet. Amen, halleluja. Så jeg snakker til deg nå, og jeg er frimodig nå. Hvis du ikke har Jesus Kristus i ditt hjerte, så er det her du vil ende, min venn. Jeg sier, som du ser overst på skjermen, så står det sannheten om skapelsen. Og dette her tilhører skapelsen. Det er Guds skapelsen. Halleluja. Gud skapte ikke et helvete for deg, min venn. For at det helvete ble skapt kun for Satan og hans demoner. Men han har til hensikt å lure folk inn i masse rare teorier og lurt dem vekk fra sannheten. Og så du må vokte deg. Du har det valg å ta imot Jesus som er sannheten i dag. Og du som ikke har tatt imot Jesus, du har Satan som far, og du har Satans egenskaper og Satans natur i ditt liv. Og derfor så havner du i helvete sammen med Satan. Forstår du meg? Satans natur som er i ditt liv, det er sjalusi, det er hevn, det er løgn, det er hor og misunnelse og masse vonde ting som er av Satans natur. Vi kristne har ikke den naturen. Vi er bare full av kjærlighet og tilgir. Vi hevner oss ikke på noen ting. Vi skjeller ikke ut far folk. Vi bare ydmyker oss og ber om tilgivelse. Og vi ber forbi det våre fiender. Vi snur vår skinne til hvis vi blir klappet til. Vi har en helt annen natur. Og det er på grunn av at vi har den hellige ånd i vår. Vi har fått vekk all ondskapen som Satan har plantet i menneskene, forstår du? For at du har fått et nytt hjerte, du som har tatt imot Jesus. Halleluja. Og jeg vet at du skal oppleve det. Så at du får en fred og en hvile, forstår du? Få en god far. Satan er ikke noen god far. For han vil drepe deg og hive deg i helvete. Det er hans teori, det er hans plan, forstår du? Men han vil gi deg masse ting som blir fristet her i verden. Pornografi, alkohol, narkotika, løgn, tyv, godseri, masse vondt. Sånn at han vil fylle deg med synd, og etterpå så blir du lei deg, og så dreper han deg, og du havner i helvete. Jeg vil ikke at det skal skje deg. Ta imot Jesus, min venn. Halleluja. Sånn måtte ditt bilde være. At du har tatt imot Jesus, og Jesus som klar i porten, forstår du? Når du kommer inn i himmelen, og han vil bare omfavne deg og si, min sønn, min datter, du klarte det, velkommen hjem. Halleluja. Du skjønner, jeg har savnet deg. Jeg har tenkt mye på deg, sier han. Halleluja. Og det er godt at du endelig har kommet hjem. Du skjønner det, den frelsen jeg breker om her, den er helt gratis. Fordi at Jesus betalte prisen på korset, forstår du? Han led i et døgn. Han var tre døgn i dødsriket for å i kamp mot djevler og dæmoner, for å vinne nøkkelene, forstår du? Fra døden og dødsriket. Halleluja. Så han har lidd i flere døgn for at du skulle oppnå den frelsen, og at du skulle komme hjem til han. Halleluja. Så frelsen er gratis. Ta den imot. Det er bare godhet alt sammen. Halleluja. Ikke angre, eller ikke tulle nå. Bare ta imot Jesus. Jesus svarte og sa til han, sannelig, sannelig, sier jeg deg, den som ikke blir født på ny, kan ikke arve Guds rike. Amen.
Så det sånn, det ingen som kommer, hvis du ikke har tatt imot Jesus og bedt tilgivelse for dine synder, så kommer du ikke inn i Guds rike, forstår du? Og det gjør du med en aktiv tro. Halleluja, du har tro i ditt hjerte. Du tror at Jesus døde for deg og sto opp igjen fra de døde, forstår du? Når du tror det, at Jesus gjorde det, og at han døde for dine synder på Golgata, så kan du be han om tilgivelse akkurat nå. Jeg gir deg en sjanse nå, kjære deg, så at du kan bli Guds barn her sånn. Så du blir en av oss som skal hjem til himmelen. Og vet du hva? Det er plass til deg i himmelen, skjønner du. Og det er bare å ta imot Jesus akkurat nå. Du som ønsker bare å bli frelst og født på ditt. Ta imot Jesus i Jesu navn. For at han bare elsker deg. Det var nettopp deg han døde for, forstår du. Halleluja. Han tok alle dine synder på korset. Når du ber om tilgivelse, så får du hans velsignelse over deg. Og han glemmer, han tilgir deg alle dine synder. Og du blir født på ditt. Så vær så snill nå. Nå ber jeg en bønn her nå. Og jeg vil at du skal bare be den etter meg. I navnet Jesus Kristus. Halleluja. Kjære Jesus, jeg er en synder. Og kom til. Og jeg kommer til deg akkurat nå. Jeg trenger deg. Jeg tror at du er Guds sønn. Og at du kom til jorden for å dø for meg. Jeg tror at du ga ditt liv for min frelse, og jeg tror at du sto opp igjen fra de døde. Jeg tror at du akkurat nå sitter ved Guds høyre hånd. Du er Guds sønn, og jeg tror at du kommer igjen. Kjære Jesus, vask meg, rens meg med ditt blod. Fjern all synd. Og vask bort alle flekker. Kom inn i mitt hjerte, jeg tar imot deg som min Herre, og min forløser, min frelser, og min konge. Kjære Jesus, jeg overgir meg til deg på den måten jeg vil, jeg vet er best. Jeg gir deg mitt liv, og jeg proklamerer deg som Herre og frelser for evigheters evighet. Og jeg erkjenner for englene at jeg født på ny. I Jesu navn. Halleluja. Og det så sterkt. Nå gjenstår det bare for meg, og så bare si gratulerer og bli frelse. At du har tatt imot Jesus nå. Halleluja. Det godt. For da slapp du denne ildsjøen. Og du på vei til himmelen. Halleluja. Og det gleder meg da i dag også å se deg når vi kommer til himmelen, og vi møtes der, og vi kommer til å prates der. Halleluja. Og som du ser på skjermen nå, så ser du bildet av meg som har forkynt for deg. Halleluja. Sammen med min søster. Halleluja. Og jeg vil bare si til deg at det er godt at du har tatt imot Jesus. Alt som du skal gjøre nå, du som har tatt imot Jesus, du skal få tak i en forstander, en pastor. Og så skal du spørre om å bli døpt i vann. For det her veldig viktig. For det står i Bibelen at du kan ikke bli frelst uten å bli døpt i vann. Amen. Det står i, det skal jeg finne forresten med en gang. Så ikke jeg tuller. Jeg sa det ikke helt riktig, skjønner du. Og det er Johannes evangelien kapittel 3. Amen. Halleluja. Det er så viktig å se akkurat det der, skjønner du. For at det handler om ditt liv. Halleluja. Så at alt dette her blir riktig for deg, min kjære venn. Halleluja. Det står i kapittel 3, vers 5. Jesus svarte, sannelig, sannelig sier jeg deg, den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Så at du må i vanndåpen, forstår du. Halleluja. Så du døper deg i vann, du døper deg i Jesu navn. Halleluja. Og du blir døpt, og da blir du renvasket av alle synder og alt det Satan har pokket på deg. Halleluja, du blir renvasket i Jesu navn. Og du er på vei til himmelen. Og jeg gleder meg over å se deg i himmelen. Takk for at du var med nå og følte meg på denne filmklippen. I Jesu navn.